Min visjon, det å hjelpe gründere med å lage enda bedre filmer. I dag skal vi se på det. Hvem vil du være i filmene? Koronatiden eller ikke koronatiden, det er nå det gjelder. Jeg vil hjelpe deg med bedre synlighet, bedre historie, bedre film. Her er min historie. Du vet at filmerne de lever sitt eget liv der ute på nettet, men slapp av, det vil gå bra. Ja, bare stå litt sånn. Mange tror at det er ikke så viktig hvordan du oppfører deg, eller hva klær du har på deg, eller og så videre. Men det er litt forskjell på hvis du er en lavprisbutikk, eller du kanskje er mer sånn ordinært, folkelikt. Ja. Eller kanskje du er en luksusbedrift. Tenk litt gjennom det når det er at du lager filmene. Og det kan variere fra episode til episode. Men masse lykke til med filmene.